Solsystemet. Vårt eget hjem, planeten Jorden, en av 8 planeter som går i bane rundt stjernen som vi kaller solen. Alt dette kaller vi solsystemet, og det inneholder i tillegg mange måner, kometer, objekter som for små til å kunne kalles planeter, og mye annet. Særlig siden 1992 har vi oppdaget svært mye spennende i de ytre delene, utenfor planetene. La oss ta en kikk på de viktigste objektene i solsystemet, før vi begir oss ut på de virkelig store avstandene mellom stjernene og galaksene. Solen. Aller innerst finner vi solen. Den sjefen for solsystemet og holder med sine sterke tyngdekrefter, planeter og andre objekter på plass i baner rundt seg. Solen inneholder 99,8% av alt stoffet i solsystemet og mye større enn noen av planetene den styrer. Solen en stjerne, den aller, aller nærmeste av alle de ufattelig mange stjernene som finnes i universet. I likhet med de andre stjernene sender solen ut sitt eget lys. Planetene og alle andre himmellegemer kan vi se fordi de blir lyst opp av solen. I andre solsystemer det stjernen i midten av det systemet som lyser opp planetene. Solen en gigantisk kule av glødende gass. Om vi hadde nærmet oss med et romskip og overlevd solens intense hete, hadde vi ikke funnet noe å lande på. Alt bare glødende gass. Det vi oppfatter som overflaten gass som har en tetthet 10 000 ganger lavere enn luften rundt oss her på jorden. Dimensjonene formidable. Med en diameter på nesten 1,4 millioner kilometer kunne 109 jordkloder vært plassert på rekke og rad tvers over solskiven. Solens volum så stort at det kunne rommet 1,3 millioner jordkloder.